Ærede forsamling, ærede forbund, gratulerer med jubileet. Det er en lang og ærerik historie man kan se tilbake på. Og ikke minst i disse dager, hvor historieløsheten når det gjelder alkoholdebatten og rusdebatten råder for fullt, så er det viktig at noen minner om historien. Jeg var i en debatt på tirsdag, hvor noen, til og med professortittel, forsøkte å fremstille det slik at den norske alkoholpolitikken var noe som var funnet på av Kristelig Folkeparti. Den norske alkoholpolitikken er eldre enn Kristelig Folkeparti. Og det er faktisk sånn at allerede kong Sverre i sin tale til tyskerne ga de grov kjeft fordi de solgte vin og kjøpte smør i Bergen. Men vi trenger ikke gå så langt tilbake. Vi kan gå tilbake til det første Stortinget, noe av det første de gjorde da de var kommet til eget hus. Det var i 1815 og fri i brennevinsbrenningen. Da rådde det handelsliberalisme i Europa. Og brennevinsbrenning var næringsdrift, og det skulle staten holde hendene unna. Og de lagde noen regler om størrelsen på pannene de skulle bruke. Det var avhengig av hvor stor gården var, men ellers var det fritt. Det brant Stortinget seg kraftig på. Og det kom noen følger av det, som skapte sterke motreaksjoner. Vi fikk mange fortellinger om det, ikke bare fra Eilsund. Avholdsbevegelsen ble til, og de fremste politikerne var med der. Mot slutten av 100-året så satt den fremste avholdspolitikeren Svein Aarestad i regjeringen, og et stykke inn i neste århundre så slo de til. Såpass kraftig at de slo tilbake. Og derfor er det ganske historieløst å gjøre den aktuelle alkoholdebatten til et spørsmål om påfunn av noen nymoderne avholdsfolk. Sånn er det ikke. Men vi ser oss rundt i dag også, slik de gjorde på slutten av 1800-tallet, når vi hadde et alkoholforbruk som er på linje med det vi har i dag. Siste tall for registrert forbruk, ren alkohol, per nordmann, er på over 6 liter. Og vi må tilbake til, nå er jo ikke statistikkene like gode på 1800-tallet som de er nå da, i hvert fall ikke når det gjelder uregistrert forbruk. Men hvis vi skal tro statistikkene, så må vi tilbake til slutten av 1870-tallet for å finne tilsvarende høye forbrukstall. Og da er det grunn til å se seg rundt og stille et spørsmål om hvordan vi innretter oss. Jeg er opprinnelig bedt om å snakke om behandlingssiden på alkohol- og narkotikafeltet. Nå vet dere at jeg har sluttet som behandler på TEPSI, jeg har sluttet som helseminister. Jeg er arbeids- og sosialminister, og fra 1. oktober så fikk Helse- og omsorgsdepartementet ansvar for hele tiltaksapparatet. Både sosiale tjenester og behandlingstilbud i helsetjenesten. Det handler både om tverrfaglig spesialisert behandling, og det handler om den oppfølgende integrering som må finne sted i kommunene etter en innleggelse. Arbeids- og sosialdepartementet har ansvar for forebygging av rusmiddelproblemer, og vi har ansvar for å koordinere alkohol- og narkotikapolitikken. Og det har dere sett at vi driver en del med. Det betyr selvsagt ikke at man på noen enkel måte kan eller skal skille mellom forebygging og behandling. Det er heller ikke hensiktsmessig å se de to feltene uavhengig av hverandre. Tvert imot. Rusmiddelpolitikk er i aller høyeste grad et fagfelt der ting henger sammen. Utstrakt samordning og koordinering av politikken er nødvendig. Handlingsplanen mot rusmiddelproblemer uttrykker et sånt syn. Og her er det 5 departementer som på hvert sitt område har ansvar for at de politiske målene nås, og at politisk bestemte tiltak settes ut i livet. La meg starte med å si litt om regjeringens arbeid med å forebygge alkoholproblemer. Skader og problemer forbundet med alkohol har et langt større omfang enn lidelsene som følger av narkotikamisbruk. Ikke fordi vi kan unngå å ta inn over oss skjebnene til de som lider under sitt narkotikamisbruk og deres pårørende. Det må vi og skal vi. Men fordi alkoholproblemer rammer langt flere, både direkte og indirekte. Vi mangler ikke på kunnskap. Vi har et overskudd på kunnskap.
om økonomiske og samfunnsmessige og individuelle kostnader forbundet med alkohol. Verdens helseorganisasjon er, med sin tyngde og sin legitimitet, vår fremste leverandør av kunnskap om skadeomfanget, både i Norge og internasjonalt. Alkohol utgjør 4% av den totale sykdomsbyrden i verden. I vår del av verden er alkohol den tredje største risikofaktoren for uhelse og tidlig død. I u-land med lav dødelighet, de nest fattigste landene, er alkohol den største risikofaktoren. Bare i Norge døde 424 personer direkte på grunn av alkohol i 2002. I tillegg kommer russkader, forgiftninger, kroniske skader, ulykker, vold, sosiale problemer og psykiske problemer som følger av alkoholbruk. Dette handler om mennesker. Jeg kom hjem fra et møte i København for 3 uker siden. Et ministermøte hvor vi reiste saken på en nordisk agenda for å kunne reise den på en europeisk agenda og for å kunne reise den på en global agenda i Verdens helseorganisasjon og i EU. Jeg ringte en venn av meg som jeg studerte sammen med i ungdommen. Og så sier han, jeg har sett deg på TV. Du må stå på. Du er frimodig. Fordi det du jobber med, det handler om familier, det handler om barn. Ja, det har handlet om meg. Og hvis du i noen sammenheng ønsker å formidle det, så må du bare gjøre det. Vårt hjem ble oppløst på grunn av alkohol. Min far hadde levd i dag hvis det ikke hadde vært for alkohol. Og min venn er en blant tusener. Alle i denne forsamlingen kjenner noen. Og vi vet at av alle de som, i tillegg til alle de som rammes direkte, så er det tusener på tusener som rammes indirekte av alkoholens skadevirkninger. Skader og lidelser som påføres uskyldig tredjepart er kanskje den aller viktigste grunnen til at vi som statlige myndigheter må fortsette å føre en solidarisk alkoholpolitikk. Solidariteten har ikke alltid de beste kår i Norge for tiden. Og det er sterke krefter som taler for en alkoholpolitikk, basert på prinsippet om at enhver er sin egen lykkes med, og så vil vi reparere skadene fordi det går galt for. Den type samfunn ønsker ikke vi. Den type samfunn blir et kaldt og hardt og kynisk samfunn. Og derfor så er mitt viktigste budskap inn i den aktuelle alkoholpolitiske debatten som vi heldigvis har fått. For første gang på mange år, en seriøs alkoholpolitisk debatt. Det er dette. Vi ønsker ikke å ta gleden og nytelsen av alkoholen fra folk flest. Vi aksepterer at det er sånn. Men vi appellerer til at vi i dette samfunnet fortsatt skal ha en solidarisk politikk, som innebærer at alle vi som kan kontrollere vårt forhold til alkohol, aksepterer noen begrensninger av hensyn til de som lider. Barna, ungdommene, familiene og de som er rammet av rusmisbruk. Vi gjør ikke dette fordi restriksjonene, begrensningene er noe fiksfakseri vi har funnet på. Forskerne har fortalt, dokumentert, gjennom bindsterke verk, gjennom flere år, at det vi driver med i Norge, det virker. Ja, vi har et økende forbruk, men vi har halvparten av forbruket i Danmark. Og det er en grunn til det. Internasjonale forskere sier langt på vei at de alkoholpolitiske virkemidlene vi benytter i Norge er de som er mest effektive. Og disse virkemidlene er, som dere sikkert vil være vel kjent med i denne forsamling, priser, avgifter, salgsordning gjennom vinmonopolet, skjenkebestemmelser, aldersgrenser, promillegrenser og reklameforbud. Derfor har vi i Norge, sammen med Island, det laveste konsumet i Europa. Og vi har færrest alkoholrelaterte skader og sykdom. Dette er fakta som en del i debatten prøver å underslå. Prøver å så tvil om. Men forskerne nikker når vi sier dette. Fordi vår politikk er kunnskapsbasert. Det skal den fortsatt være.
Den skal ikke være basert på spekulasjon og synsing og populisme. Jeg er opptatt av at forskning og kunnskap skal ligge til grunn. Og både norsk og internasjonal forskning støtter opp om totalkonsumperspektivet, som sier at totalforbruk av alkohol i befolkningen påvirker omfanget av problem og skader. Jo høyere forbruk totalt, jo høyere antall storedrikkere, og desto flere problemer, skader, ulykker og dødsfall knyttet til alkohol. Nå opplever vi at disse virkemidlene og den nordiske og den norske alkoholpolitikken er under et økt internasjonalt press. Gjennom grensehandel, EUs vanvittige høye importkvoter og lave alkoholavgiftsgrenser. Det gjelder først og fremst, og i særlig grad i nordiske EU-landet, Sverige, Danmark og Finland. Men også Norge og Island blir påvirket gjennom vårt EØS-medlemskap. Og fordi vi er nære naboland til Sverige og Danmark. Og delvis også til Finland. Derfor tok vår statsminister tidligere i høst et initiativ til en felles nordisk front når det gjelder alkoholpolitiske problemstillinger i internasjonale fora, som EU og Verdens helseorganisasjon. Og vi hørte kommentarene. Det er helt urealistisk. Man må være virkelig sterk i troen hvis man kan tro at man skal få de nordiske landene med på noe sånt. Naivt, ble det til og med sagt. Men det var ikke mer urealistisk, det var ikke mer naivt, enn at vi fikk til en enighet. Og til dels en entusiastisk tilslutning fra flere av de andre nordiske land. Ikke en tilslutning til å føre en felles nordisk alkoholpolitikk, slik enkelte vil fremstille. Nei, det har vi ikke ambisjoner om. Til det er forskjellene for store, tradisjonen og kulturen for forskjellig. Men til å samle seg om å tale med en stemme utad, inn i EU, som setter noen rammer som presser vår alkoholpolitikk, inn i Verdens helseorganisasjon, som er kunnskapsbasen for å utforme alkoholpolitikk verden over. Det er riktig at det kan være vanskelig å få gjennomslag for en alkoholpolitikk som tar folkehelse i en hensyn når man må kjempe med sterke pengeinteresser som man må i EU. Men når vi var på et av disse møtene, det var i Helsingborg, hvor vi hadde en spennende diskusjon om disse sakene forut for helseminister og sosialminister møtet i København. Så kommer noen IOGT-ungdommer bort til meg, og så sier de, så godt at vi har politikere som ikke bare sier hva vi må, men som forteller oss hva de vil. Og jeg vil gjerne være en sånn politiker. Ikke fordi at jeg tror at jeg kan redde verden, eller at vår politikk skal kunne eksporteres til andre land, men fordi jeg tror at det er feil å bare sitte rolig og la seg tilpasse til hva som skjer rundt, når vi faktisk har en politikk som forskerne internasjonalt sier virker. Hvorfor skal vi da sitte rolig og se på at internasjonale organer presser oss til å forlate det som virker? Og som vitterlig gir oss lavere skadeomfang og færre dødsfall. Den type politikk er ikke jeg noe særlig tilhenger av. Og derfor reiser vi debatten. Ikke med illusjon om at vi skal forandre EU over natten. Men vi skal skape litt uro. Vi skal skape en debatt. Vi skal sørge for at folkehelsehensyn kommer noe høyere opp på dagsordenen. Når EU diskuterer alkohol, det er ikke bare landbrukspolitikk for franske vinbønder. Det er ikke bare tekniske handelshindringer i forhold til de fire friheter. Det er også folkehelse. Og det skal vi minne om i alle de korsveier hvor vi deltar. Og vi er de fem nordiske landsregjeringer nå. Det er vi enige om. Politikk er å ville, så vil du falle. Og det er politikk vi driver med. Også internasjonalt. Så får vi se. De sa det samme om tobakken. Tobakken er landbrukspolitikk. Tobakken er tekniske handelshindringer. Og sakte men sikkert har tobakken holdt på steget opp på dagsordenen og blitt et folkehelsespørsmål, slik at EU har begynt å regulere det ut fra folkehelsehensyn. Og regulere det igjen i den grad at selv reguleringen i Norge ble for bleike på enkelte punkter, når direktivene kom.
må ikke skylde på meg, fordi det svære, stygge advarslene på røykepakka. De kommet som en følge av at EU har oppdaget at dette folkehelse, og ikke bare landbrukspolitikk. Det noen som sa det ikke nytter? Det kan ta tid, men det kommer. Det helt overbevist om. Vi ser mange tegn i Europa til dette nå. Vi kommer også til å reise dette i WHO, og vi fikk entusiastisk støtte fra WHOs Europadirektør her på TV forleden. Vi ønsker, og vi har satt i gang arbeidet med en felles nordisk resolusjon på Verdens helseforsamling i mai. Og det er altså alle verdens helseministre. Og vi vet hva WHO har klart å gjøre på en del andre helserelaterte, folkehelserelaterte områder. Det er på tide at WHO nå setter rus høyere opp på sin dagsorden. Det vil vi bidra til fra nordisk side. Nå utsettes vi ikke bare for internasjonalt press. Det er betydelige krefter i Norge, både i enkelte politiske partier og i opinionen, som er sterke tilhengere av lavere avgifter og økt tilgjengelighet. Og deres argumentasjon tar imidlertid ikke hensyn til at en slik politikk vil skape flere og større problemer. Den pågående kampanjen til Sosial- og helsedirektoratet har derfor som et viktig mål å skape forståelse i befolkningen for at virkemidlene som vi benytter i Norge er nødvendige og effektive hvis vi skal forebygge rusmiddelproblemer. Det er den viktigste målsettingen med den kampanjen. De alkoholpolitiske virkemidlene som vi gjerne kaller for primærforebygging, de kan gjerne være litt upopulære, men de funker. Og det ønsker vi å fortelle befolkningen. Forebygging må selvfølgelig også skje på andre arenaer og med andre metoder enn dette. Men nøkkelen til en bedre rusmiddelpolitikk er på mange måter å finne på forebyggingssiden. Og jeg vet at flere av dere som er her i dag jobber nettopp med forebygging i en eller annen form. Dere har helt sikkert oppfatninger om hva som virker, helt sikkert også oppfatninger om hva som ikke virker, og hva det er bortkastet å drive med. Forebygging er utfordrende. Men jeg er altså, i forhold til forebygging, en troende. Jeg tror det nytter å drive forebygging. Jeg tror det nytter å sette folkehelsespørsmål på dagsorden, og på grunnlag av kunnskap være med å påvirke holdninger. Men jeg tror at man må gjøre mange ting samtidig. Man må sette inn trykket fra mange forskjellige kanter samtidig. Informasjon er viktig, kunnskap er viktig, men holdningskampanjer vet vi ikke er det mest effektive når det gjelder å påvirke holdninger og forbruk. Derfor må man også gi en hjelpende hånd, man må ha et godt hjelpeapparat, og man må sørge for at man også bruker de virkemidler i lovgivningen som er tilgjengelig, og ikke minst også prismekanismen. Alt dette må bygges i et samlet hele. Så det er mange som sier at det som er aller viktigst er jo ungdommen, og det er jeg helt enig. Men det er en grå misforståelse å tro at man kan drive forebyggende politikk overfor ungdom og la voksengenerasjonen bare seile sin egen sjø. Er det noe som er viktig for ungdom, så er det å samle voksenpoeng. Natt? Akkurat som man samler bonuspoeng i flyselskapene, så samler ungdommen voksenpoeng. Fordi det i ungdomstida så er det om å gjøre å være litt mer voksen enn det alderen tilsier. Og hva er det som gir en litt mer poeng? Jo, det er selvfølgelig å gjøre det de voksne gjør. Det henger sammen. Så å drive forebyggingsarbeid som bare tar sikte på barn og unge, og som frikobler de voksne, det er i hvert fall mislykka. Det har vi lært når det gjelder tobakk, og det bør vi også lære når det gjelder alkohol og andre rusgifter. Og derfor er kampanjen til direktoratet fokusert på samspillet mellom de voksne og ungdommen, og hvordan man kan snakke om de tingene som er viktige. Det er fortsatt sånn, selv om enkelt ikke liker det, at det er viktig å begrense og aller helst redusere det totale forbruket i Norge, og forebyggingen må rette seg inn imot alle. Selvfølgelig er det greit
Alkohol er en lovlig vare som mange forbinder med hyggelig selskap og sosial avkobling, og det er greit. Men alkohol er ikke en hvilken som helst vare. Og det er viktig, et viktig perspektiv i debatten. Det som synes å være vanskelig for mange å forstå, det er at det som er greit på individnivå, ikke er greit når man ser samfunnet som helhet. Jeg tenker her særlig på de som lever av å produsere og selge alkohol, og det er også andre som ynder å fokusere på individets frihet og rett til tilgang på alkohol som det viktigste aspektet i alkoholdebatten. Men da kommer vi skjevt ut, og det gjelder ikke bare på dette feltet. Det gjelder på veldig mange andre arenaer også. Jeg er ikke helseminister lenger, og jeg er slett ikke lege, selv om mange tror det. Jeg er statsviter. Og i mitt fagområde er det noe som heter The Tragedy of the Commons. Det som virker rasjonelt å gjøre for den enkelte, får uheldige eller tragiske følger, om du vil, for allmennheten. Jeg mener at dette er et av hovedproblemene i norsk alkoholpolitikk og alkoholdebatt. Norsk alkoholpolitikk handler om solidaritet, og det er et budskap jeg ønsker å understreke igjen og igjen. Så skal vi ikke glemme de som er spesielt utsatt. Jeg snakker mye om primærforebyggende tiltak, men vi må også tenke på det som er fagfolk kaller det forebygging eller tidlig intervensjon. Rette spesielt mot utsatte grupper, der det kanskje ikke er et klart definert rusmiddelproblem. Det dreier seg ofte om å samordne lokalbaserte tiltak. Det kan være nettverk gjennom skole- og idrettslag, det kan være nærmiljøtiltak som fritidsklubber og andre tiltak, som tar sikte på å inkludere barn og unge som sliter, og få de inn i bedre miljøer som kan forhindre at de går i retning av en destruktiv fremtid. For å styrke slik lokal samordning av gode krefter, så har vi satset på forsøksprosjekt, regionsprosjekt i ulike kommuner, og hensikten er blant annet å utvikle hensiktsmessige modeller for en helhetlig forebygging på flere arenaer. Men mye av forebyggingen er de frivillige organisasjonene aktivt med i. Organisasjonen har gjort en kjempejobb over mange år. Men det er kanskje også her et område hvor vi må våge å tenke nytt. Eller kanskje i større grad enn vi har gjort tidligere, lytte til ungdommen selv. Det er mekanismer, koder og kulturer i ungdomsmiljøer som voksne, enten vi er politikere, lærere, sosialarbeidere eller hva vi er, frivillige, ikke kjenner. Jeg tror det er veldig viktig å lytte mer til ungdommens egen idé, komme bort fra et ovenfra og ned perspektiv når det gjelder forebygging blant ungdom. Vi lærte mye om det i kampen mot tobakksskaden, hvor pekefingrene ble på mange måter erstattet med det som var trendy. Man må på en måte appellere til, eller man må finne ut hvor trendene går, og så må man spille på lag med de trendene som virker i en god retning, og så må man møte offensivt de trendene som går i negativ retning. Og nå er det, altså, jeg skal ikke snakke for mye om tobakk her, men dere skjønner at jeg har ikke helt glemt det. Røykeloven er nå mest populær blant ungdommen. 75% av ungdommen er for røykeloven. 63% av befolkningen for øvrig. Skal du tro journalistene, de har et helt spesielt forhold til både tobakk og alkohol, så er det 90% som er mot røykeloven. Men undersøkelsen viser altså at det er 63% som er for, og den siste i hvert fall. 75% av ungdommen er for. Og røyk er på vei ut. Og det har å gjøre med at den har gjennom mange år forsøkt å jobbe på lag med ungdommen. Der jeg lyst, fikk jeg høre en interessant historie, og jeg skal begynne å runde med det, fra Fauske i Nordland, hvor et medlem av Juvente plutselig ble oppfattet som trendy. Og så ville alle være medlem av Juvente. Det må være en fantastisk opplevelse for en ungdomsorganisasjon. Jeg vet ikke hvor mange medlemmer du har i Fauske, men det som er meg fortalt er at det blir oppfattet som kult, og det blir forbundet med status. Og dette er altså en avholdsorganisasjon som jobber for å redusere rusmiddelmisbruk blant ungdom. Det er ganske interessant. Fordi det man kunne se på dette stedet etter hvert, det var at debutalderen økte ganske betraktelig. Og lærdommen er at når forebygging foregår på ungdommens egne premisser, så virker det bedre enn når det foregår ovenfra og ned. Og sånn er jo det med det meste i samfunnet. Det som kommer nedenfra opp, det står større og sterkere enn det som kommer ovenfra og ned.
Så er vi velsignet i Norge med mange dyktige frivillige organisasjoner med et enormt engasjement på dette feltet, som også har vært mye flinkere de siste årene til å samordne sin innsats. Det gratulerer dere med. Vi ønsker å satse på de frivillige organisasjonene fra denne regjeringens side. Vi innser at vi kan vedta lover og bevilge penger, men vi kan ikke vedta engasjement, og vi kan ikke bevilge nærhet. Det må springe ut av menneskehjerter som bryr seg. Og det er mange, heldigvis fortsatt mange, sånne menneskehjerter på dette feltet her. Og derfor ønsker vi en god rollefordeling mellom ulike aktører på rusfeltet. Frivillig offentlig, vi ønsker en god samhandling mellom sentralt initiert forebyggingspolitikk, frivillige aktører. Vi ønsker å få det til enten de jobbes nasjonalt eller lokalbasert. Vi ønsker å bidra til at de frivillige organisasjonene utfyller hverandre, ikke opplever å måtte konkurrere om ressursene. Sosial- og helsedirektoratet og utdanningsdirektoratet jobber nå i samarbeid om en ny strategi for rusmiddelundervisning i skolen, som skal bygge på den forskningsbaserte kunnskapen som jeg har sagt mye om i dag. Til tross for økt innsats, økte bevilgninger og stadig bedre kunnskap om konsekvenser, så øker behovene. Jeg tror jeg har et samlet rusfelt bak meg når jeg sier at vi kan ikke behandle oss ut av problemene. Behovene på behandlingssiden vil garantert fortsette dersom vi ikke lykkes i å forebygge at problemene oppstår, og det gjelder både alkohol og annen narkotika. Vi skal selvfølgelig sørge for et godt og målrettet behandlingstilbud til de som trenger det. Det er også rusreformens hensikt og målsetting. Men det ansvaret har nå helse- og omsorgsministeren. Jeg er opptatt av feltet. Vi skal samarbeide nå med en ny handlingsplan mot rusproblemer. Kommunene har en viktig oppgave, og i disse dager forhandles det om blant annet om kommuneøkonomi i Stortinget, som selvsagt er veldig relevant for hva kommunene er i stand til å satse på det forebyggende feltet. Og vær trygg på at vi også er opptatt av det i disse dager. Det ligger mye sorg og følelser i forhold til de som lider på dette området. Hjelpeapparatet må sammen med frivillige organisasjoner bistå i denne prosessen. Det er ytterst viktig at vi får det til. Ikke minst er det viktig at vi klarer å samle interessene og samle de ulike tjenestene om det enkelte mennesket som dette igjen dreier seg om. Gratulerer dere med jubileet. Ønsker dere lykke til med resten av konferansen. Takker hver enkelt en av dere for det dere står på med i apparatet, i organisasjonslivet, og fremfor alt takker jeg for engasjementet. Som dere skjønner, kjenner jeg meg i slekt med det.